i Syria. Og jeg ønsker meg fenalår og marsvin. Og jeg ønsker meg iPhone 8. Jeg ønsker meg magi. Jeg ønsker meg en fotball. Slim. Piano. Bomberang. Og jeg ønsker at alle unger i verden får leve i fred. Jeg ønsker meg gitar. Alle godt livet. Jeg vet ikke så noe sant. Innerst inne er det vi ønsker. En verden der voksne slutter å slåss. Så kan vi sitte og kose oss med